Vi går rett på. Ei, topp tre, ødelagt remix. Ei, ja. Mister dette rett ut av gryta med et fitte glis. Rappere vil ha det, men til hvilken pris? Sier det noe galt, men hakken dritt med vis. Tapperne kommer til kort, må sette fingeren på det som vi spilte gris. Smiler til deg kun i fotoapparatet. Du kunne ikke fått en strøjobb på en sjokoladekake. Ringvirkninger som Frodo var tilbake. Det er helt Texas, motorsagmassakre. Har blitt noen skalper, titelholder. Feige lag, det er kjøttkake mot fiskeboller. Grønnere gress opp i baggen av flere S opp i armen mitt her når Seth er på tracken. Heads holding, du bør sjekke tonefallet. Mongoballe før du står der uten hodeskalle. Opp på toppen blant de råeste som finnes nå. Kall meg Kramer, det er noe med måten jeg går inn på. Yeah, yeah.